Kristin Lavransdatter var en film som det var høye forventninger til. Det var Norges dyreste film. På filmfestivalen i Haugesund så ble den møtt med festpremierestemning og kjempegode kritikker. Særlig var det VG som erklærte mesterverk og terningkast 6. Men ganske kort etterpå så kom da motsvarende og filmanmelder som snudde da fra jubel til regelrett slakt. Sett i retrospektiv så er nok den perioden midt på 1990-tallet sett på som en litt svak periode i norsk film. Nå om norsk film. Det viser seg at publikum svikter totalt de fire nye norske spillefilmene. I den norske sammenhengen så er jo 1990-tallet del av en vending mot amerikansk dramaturgi. Spenning, action, god oppbygging var det viktige. Og i den sammenhengen så er vel Kristin Lavransdatter ganske annerledes. De yngre norske filmkritikerne, de ønsker seg en annen type film. De ønsker seg mer filmatisk utfordrende, nyvinnende, mer spennende filmer. Kritikerne fikk på en måte fordommene sine mot norsk film bekreftet ved at historien er såpass tradisjonelt fortalt. Kristin Lavransdatter var en episk storfilm med kjente norske skuespillere fra norsk teater. En filmstil som kanskje minner mer om fjernsynsteatret, på den måten at den skaper først og fremst et scenisk rom heller enn et filmatisk rom. Det er Sigrid Undsets roman, det er hennes ord som først og fremst skal komme frem. Jeg vil ha deg kjær her, eller? Denne langsomheten, dette er noe Liv Ullmann helt bevisst har gjort. De skal ha tid til å sette seg på en stol og se denne verden som Sigrid Undset har skapt. Jeg vil ha deg kjær så lenge du vil det. Jeg synes det er helt påfallende når man ser på norsk filmhistorie hvor liten plass Kristin Lavransdatter har i vår fortelling om norsk film. Filmen om Kristin Lavransdatter kommer til å utløse en folkevandring til norske kinoer. Folk gikk kvinner av huset, som det gjerne ble sagt. Så som fenomen tenker jeg at Kristin Lavransdatter fortjener en sentral plass i norsk filmhistorie. Det er jo alltid en grunn til å hente frem filmer som ikke har blitt sett på lenge. Og prøve å se dem med nye øyne. I hvert fall forsøke å se dem fri fra de forventningene som de ble møtt med den gangen de ble vist. Da er det jo på tide at de får se den igjen, men de skal ha tid. Den originale filmen er 3 timer, og så kan du lære hva det vil si å være menneske, og hvor lite vi kanskje egentlig har forandret oss fra år 1300 til i dag.